Hei til alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny reaksjonsvideo her med meg I dag. Jeg vet at veldig mange av dere har ventet på det her, vært litt sånn spørsmålstegn rundt kommer jeg til å legge ut noe? Jeg var egentlig litt spørsmålstegn rundt det selv, skal jeg være helt ærlig. Jeg har tatt sommerferie før jeg skal starte en ny jobb, så for meg så har det vært litt sånn usikker faktor, men jeg fikk tid allikevel til å filme inn. Jeg har ikke fått sett videoen enda, det pleier jeg egentlig veldig kjent å gjøre før jeg starter på de videoene her, så jeg like spent som dere. I Am Living, det kommer til å bli en spennende pakke. Det jo, jeg ser jo koblinga til den øyparadis, til Sims 3, så jeg litt sånn delt på akkurat den, fordi det øyparadis, barn finnes I pakken. Men den gjorde jo at spillet ble gitt opp, så jeg liksom, jeg håper virkelig at de da har tatt lærdom etter The Sims 3, og da bare fiksa det I The Sims 4. For jeg vet at det kommer mermaids, hva det heter på norsk, havfruer. Jeg vet at det kommer, så jeg egentlig veldig spent, og jeg gleder meg skikkelig til å sjekke ut den pakka her. Så det aller første jeg reagerte på at den norske The Sims YouTube-kanalen har ikke lagt ut noe om den pakka her. Men de har heller ikke lagt ut noen ting om Strangerville, så jeg bare vet ikke om den norske siden bare har gitt opp, eller hva egentlig som skjer der. Men den originale The Sims-siden har I hvert fall videoen, da blir den jo på engelsk, dessverre. Men det kan kanskje være noe på grunn av økonomi, at de da har sluttet å oversette. Jeg aner ikke hvorfor de har valgt å kutte ut, men jeg I hvert fall veldig spent på pakka her nå, så det her skal bli skikkelig spennende å se på. Love this style. Det kult. Dolphins! Woohoo! Koraller! Herregud, jeg kan ikke snakke I dag, jeg. Åh, det så catchy beat. I just want to dance. Åh nei! De har tatt med sånne samfunnsrelaterte problemer. Det utrolig kult at de har gjort. Og at de rydder opp. Fantastic Sims! Woo! Det veldig mye fokus på positiv energi I denne videoen her. Jeg kjenner at jeg bare får den positive energien I meg. Og det liksom... She's a mermaid! Utrolig kult. Og det jeg liker veldig godt at de har ikke, sånn som I The Sims 3, så spotta du en havfru så utrolig lett, fordi de hadde blå bein, og det ble sånn, really, really. Så jeg ble egentlig veldig positivt overrasket over at de har valgt å ikke la dem bli spotta så ekstremt enkelt. Men det synes jeg de egentlig har vært veldig flinke med generelt I hele The Sims 4. For eksempel vampyrene ikke noe sånn der spesielt vampire-ish. Det eneste som egentlig veldig lett å spotte jo da aliens, men of course, aliens. Men de også kan jo kamuflere seg til ekte mennesker, eller ekte simmer da. Så det enkelt jeg har blitt overrasket over at bare, what, du en alien? Fordi det viste seg at det hadde skjedd I en av de mine private spill. Jeg hadde ikke fått spilt på kjempelenge, så jeg satt her I går og spilte. Og så jeg bare, hva I alle dager, hva jeg driver med? Jeg har fått en unge med en alien. Og så gikk jeg jo tilbake og så litt på liksom bilder som jeg har tatt I spillet. For jeg tar veldig mye bilder I spillet. Og da ser jeg jo at den simmen hadde jo forkledd seg. Så jeg visste ikke at det var en alien. Så det var sånn når ungen poppet ut og bare... Alien baby. Why? Som dere ser også på bildet her, så kan de få farge. Det synes jeg utrolig kult. De kan faktisk bli solbrent. Det egentlig veldig kult. Men jeg tenker at som vanlig så ser vi på en gang til, fordi det så utrolig mye som skjer. Det går alltid alt for fort. So let's do this baby! Fortsatt catchy beat. Det veldig
øyparadis, det tenker jeg med en gang. Utrolig kult at de kan ligge og sole seg, og at de kan bli solbrent, og som dere ser her, altså de kan faktisk få et gelé de har hatt på seg. Jeg synes det en utrolig kul feature, altså. Jeg fortsatt fascinert over at du ikke ser et eneste tegn på at hun sånn havfrue. Og så det mye detaljer i vannet. De kan bade i vannet, de kan ligge og liksom snorkele, de kan ligge og bare skille helt. Bade med delfiner, det mye kult. Håret, love it. Simple just love it. De kan kjøpe vannskrutere, det kjempestilig. De kan trikse med det også. Jeg tror jeg tenkte over det da, men jeg tenkte liksom ikke over det. Det det som med liksom videoen her, at det så utrolig mye som skjer. Der var det mye som skjedde. Skal vi se, skal vi prøve å komme oss tilbake her? Oh, nei, kan du gå tilbake? Masse nytt, herregud. Mye nye klær. Kjempekul. Den bak her, love it. Den vil jeg se litt nærmere på. Kjempestilig, altså det så good vibe hele greia her. Ny bar, nye klær, nytt hår, nytt masse, nye ting du kan gjøre. Som jeg sa, det er kjempekult at de har tatt for seg sånne samfunnsrelaterte problemer med forsøpling. Og at de da rydder opp. Så jeg litt spent på om det liksom en sånn greie du kan bare gjøre sånn utenfor, eller om det liksom en sånn trivelig aktivitet du kan gjøre. Her også ser vi masse nye klær, altså det så utrolig mye kule ting. Og så blir det liksom kjempefint etterpå, det så herlig å bare se alle detaljene på den øya bak der. Altså, se så mye de har jobbet med den pakka her. Så jeg håper virkelig at øyparadisproblemet borte. Det håper jeg virkelig også. Sommerfugler, fantastic. Masse nye klær, som jeg har sagt før. Veldig good vibe, veldig sånn sommerfølelse. Så alt i alt, det en veldig god pakke til den tiden vi nå. Her ser vi masse nye klær og hår. Håret her nok nytt, og jeg tipper nok egentlig at majoriteten av det vi ser her nå nytt. Det så utrolig mye kult. Den jumpsuiten her, den digger jeg. Den var egentlig veldig kul, veldig sånn der, litt sånn hippie og sånn der, chill liksom. Veldig sånn Hawaii-tema her, som generelt har jeg egentlig tenkt over. Håret der har jeg sett på både menn og kvinner. Der så vi med dama i bakgrunnen her. Så yes, jeg synes det bare helt fantastisk hvordan de har jobbet med en pakke her. Jeg digger den simmen der, altså. Hun så kul. Både på liksom stilen sin og liksom, love dem på. Og så håper jeg at det der liksom sånn simmene kan gjøre når du liksom ser en havfrue. Man bare... Wait a second, ser du det jeg ser? Altså det hadde bare vært utrolig stilig om du kunne gjort det altså. Den pakka her, den koster vi 3,99 kroner. Min personlige mening at jeg synes det veldig mye for et spill. Men det ser ut til at de har jobbet veldig mye med den. Den offisielle norske titelen Liv i tropene, og det synes jeg et veldig passende navn for den, for jeg synes det var veldig sånn... Veldig sånn tropestemning og litt sånn Hawaii og good feel. Den lanseres 21. juni, så det om 10 dager, mest sannsynligvis ni når jeg poster det her, fordi jeg kommer til å ha en veldig travel dag i dag. Noen av dere skjønner hvorfor, men vi trenger ikke gå inn på det her og nå. Vi kan ta og lese hva som står her om. La simmene få skape sitt eget paradis i en verden rik på sol, sand og uendelige mengder moro. Med The Sims liv i tropene. Enten de bidrar med en naturvern, kjempekul, eller foretrekker å holde seg på utsiden av samfunnet. Det sikkert at du bare har lyst til å skille og sånn, sikkert. Så kan simmene dine hoppe ut i det og oppleve alt denne unike kulturen har å by på. Delta i tradisjonelle arrangementer, kle deg opp i lokale klær, eller lær litt kava. Alt sammen en del av livet på Sulani. Nøkkelfunksjonen det å lene deg tilbake og slappe av. Velkommen til Sulani, hvor solen brenner og svalende netter kjøler deg ned. Ta kanoen din ut på det flunkende vannet, svøm så mye du vil, og utforsk omgivelsene på en vannskuter. Bygg et fantastisk sandslott, nyt solen, og du kan til og med møte en havfrue. Det jeg synes litt sånne hyggelige, morsomme greier de har gjort, at du kan da bygge sandslott og alt sånt. Delta eller gi en hjelpende hånd. Hjelp til med miljøvern, rydd strendene og se simmen din.
sin innflytelse blomker ut over hele øya. Oi, kul! Opera Bjølgedama en karriere som fisker eller drikker. Oi, kjempekult. Det egentlig litt spent på. Eller ta på deg jobben som livvakt og hold de lokale trygge i solsteken. Arbeidsløs, null stress, seminarene kan gjøre strøjobber eller fiske etter sitt neste måltid. Kult at jeg liksom kan gjøre sånne der småting, det kjenner jeg litt sånn spent på hva du mener med det. Delta i den lokale kulturen, tradisjonene har dype røtter på Sulamøy, og simmerne får oppleve alt de har å by på. La simmerne berike seg i deres nye livsstil ved å delta på grillsamlinger i gruppen. Lære alt om lokal folketro, kult. Smake på tropiske delikatesser og snakke med forfeder på øya. What? Du kan snakke med forfedre fra øya. Betyr det at det litt sånn... Kommer spøkelser? What? Den der var litt sånn... Wow, for meg, så jeg kjenner jeg veldig spent på å se hva de mener der. Og det siste du kan gjøre da av nøkkelfunksjoner, det å kle deg i øyas klær. Kle simmene dine i tropiske plagg, inspirert av solen, sand og bølgene, veldig sånn good vibe som jeg snakket om. Eller kle deg for vannaktiviteter som snorkling og svømming. Dekorer en rustik oase med hjemmegjenstander og slapp av i tikibarn. Alt av sus og dus, bortsett fra at man kan bli solbrent i ny og ned, når man lever i livet i tropene. Vet du hva, jeg synes det så utrolig kult det de har gjort det. Som sagt, jeg håper at de har fiksa de problemene som Øyparadis hadde, og det regner jeg egentlig med, fordi når jeg leser om det her, så det er Øyparadis, med litt ekstra. Så, og jeg vet at de skal skifte liksom systemkrav fra juni av, så jeg håper virkelig at det betyr at pakka kjører mer smertefritt enn det Øyparadis gjorde. PC-en min en gaming-PC, men den til og med sliter med Øyparadis, så det synd, for det en veldig fin pakke, og vi som har spilt The Sims i mange år, vi vet hva som skjedde der, og vi krysser alle fingrene for at problemene løst nå. Men da vil jeg egentlig få takke meg, og så håper jeg at du har en fabulous day. Og så ses vi forhåpentligvis snart igjen. Bli med Discorden og send en melding. Det bare kjempegøy at dere fortsetter å snakke med meg, selv om jeg ikke deler så utrolig mye video lenger. Og det kjempegøy at dere stopper meg fremdeles ute blant folk. Jeg synes det så utrolig koselig å bli gjenkjent av dere og få snakke med dere. Jeg har ikke hatt så veldig god tid siste halvåret egentlig til å poste videoer. Og siste året så har jeg hatt veldig dårlig internett, så det har liksom blitt litt sånn i rykk og natt når jeg har lagt ut noen ting her. Det tar faktisk noen timer for å få lastet opp, så jeg må ofte legge opplasting på natta. Så dårlig internettet vårt her. Men uansett, nå bobler jeg vei, og jeg vil bare ønske deg en riktig fin dag videre, og så ses vi snart igjen. Ha det bra, du dritkul!